Hei og velkommen til dette e-læringskurset om prokrastinering. Som terapeuter møter vi mange studenter som sliter med å få gjort det de skal, og som stadig utsetter ting de skulle ha gjort, som å skrive ferdig et arbeidskrav eller begynne å lese til eksamen. Er du en som utsetter, er du altså ikke alene. Prokrastinering er et velkjent og vanlig fenomen blant studenter. Heldigvis er det noe det går an å gjøre noe med. Det å få mer kunnskap om prokrastinering, det å forstå hva det er og hva som skjer når man utsetter, det kan gjøre det lettere for deg å gjenkjenne når det skjer og hvorfor det skjer. Og i neste omgang vil dette gjøre det lettere å få til endringer som forhåpentligvis får deg til å utsette litt mindre. Og utsetter du litt mindre, så tror vi at du vil få det litt bedre med deg selv. Det å stadig utsette ting man skulle gjort, det tar veldig mye energi. Og det kan lett føre til mye stress, frustrasjon og dårlig samvittighet. Vi er to som skal lære deg om prokrastinering i dette kurset. Jeg heter Jeanette Amundsen-Vik, og jeg er sykepleier med videreutdanning i psykisk helsearbeid. Og jeg er samtaleterapeut i Studentsamskipnaden i Sørøst-Norge. Jeg heter Katarina Polsynski. Jeg har en mastergrad i psykologi og jobber også som samtaleterapeut i Studentsamskipnaden. Prokrastinering er noe vi driver med alle i større eller mindre grad, men det viser seg at fenomenet er mer utbredt blant studenter enn resten av befolkningen. Mye av forskningen som er gjort på prokrastinering er faktisk gjort på studenter, og det er kunnskap fra denne forskningen vi bygger dette e-læringskurset på. Studier viser for eksempel at så mye som 50–95% av alle studenter prokrastinerer så mye i perioder at det går utover studiet og hvordan man har det med seg selv. Hvorfor det er slik skal du få lære mer om i dette kurset. For å kunne gjøre noe med utsettelsene sine må vi altså forstå det. Forstå hvorfor vi prokrastinerer og når vi gjør det. Det dere kan forvente å lære om i dette kurset er altså hva prokrastinering er, og hva det gjør med oss. Vi kommer også til å snakke om hvorfor vi prokrastinerer, og hva man kan gjøre for å unngå å gå i fella. Vi vil også gi dere en del konkrete råd og tips, som forhåpentligvis gjør at dere prokrastinerer litt mindre. Vi har en oppfordring til hver enkelt av dere i dette kurset. Kanskje må du innrømme at ja, det her gjelder faktisk meg, og bestem deg. Vil du gjøre noe med utsettelsene dine? Vil du gjøre noe med disse uvanene? Forhold deg aktivt til kurset, og skriv gjerne ned 3 av rådene som appellerer best til deg, og som du tenker kan hjelpe deg til å utsette litt mindre. En begynnelse er å se på prokrastinering som et problem, og noe du faktisk kan gjøre noe med. Hva er egentlig prokrastinering? Prokrastinering handler om å velge å utsette noe du har bestemt deg for å gjøre, selv om det er uheldig for deg. Du har altså en intensjon om å gjøre noe, men så klarer du ikke å gjennomføre likevel. Det kan for eksempel være å utsette å begynne på et arbeidskrav, eller å lese til eksamen, eller å dra på trening. Prokrastinering er noe annet enn bevisst utsettelse, der man bestemmer seg for å prioritere å gjøre en oppgave senere eller en annen dag. Det er altså ikke sånn at all utsettelse er prokrastinering. Noen ganger så kan det å utsette en oppgave eller ta en pause og gjøre det på et senere tidspunkt også være lurt, for eksempel hvis man er veldig sliten. Noen ganger klarer vi simpelthen ikke være effektive, og da skal vi kanskje ikke presse oss til å gjøre mer den dagen. Noen ganger har hjernen godt av å ta en pause. I akademisk arbeid snakker man ofte om at kunnskap skal fordøyes, og de fleste er kjent med rådet om at det kan være lurt å sove på det. Du har sikkert opplevd at du sitter og leser noe i pensum som du ikke umiddelbart forstår, men når du får stoffet litt på avstand, så går det plutselig opp et lys for deg, og du skjønner det likevel. I slike situasjoner vil det være lurt å utsette lesingen en periode. Hjernen får tid til å bearbeide informasjonen, slik at innlæring kan skje. Prokrastinering handler altså om noe mer enn bare utsettelse. Det dreier seg om utsettelse som skjer så ofte og så mye at det blir en vane. Og der denne vanen, eller skal vi si uvanen, skaper problemer for deg. Så om det er slik at du ofte sliter med å komme i gang med ting du skal gjøre, eller stadig utsetter oppgaver, eller skyver på små eller store gjøremål i hverdagen slik at det begynner å gå utover livet ditt, så kan det kanskje være lurt å endre på noe. La oss si at dette er deg.
Du våkner av alarmen klokka 8:30 fordi du har bestemt deg for at i dag skal jeg jobbe med kapittel 6, og i dag skal jeg være effektiv. Så er det veldig varmt og godt i den senga, og du føler deg litt trøtt. Så blir du liggende der da, med telefonen, og tenker at ja, det gjør ikke noe det her. Dagen er jo lang. Så blir du liggende, og er innom både TikTok og Snap og Instagram, og der var det faktisk salg i en nettbutikk også, og da havna du der også, og så går tida. Etter hvert så står du opp, og så møter du en av de du bor med, og det er ekstra godt med praten og kaffen i dag. Når man prokrastinerer, så blir man mer sosial og pratsom enn ellers, og det er utrolig hvor mange ting som engasjerer. Du går tilbake på rommet ditt, og kanskje begynner du å kjenne på en liten uro, for du skulle jo ha lest, og kanskje er du sliten. Men allikevel så velger du å gå bort på campus fordi du har hørt at SSN serverer gratis grøt. Nå er du ikke veldig glad i grøt da, men allikevel, vi går for grøt i dag. Og så stikker du innom og havner i det her skal-bare-moduset. Du kjenner det i kroppen når du driver med uheldig utsettelse. Samtidig tenker du, jeg er jo ikke helt i form i dag. Jeg fortjener jo en pause. Jeg må ta vare på meg selv. Det går sikkert greit. Jeg kan jo ta det i morgen i stedet for. Men selv om du prøver å overbevise deg selv, så kjenner du deg litt urolig. Kanskje er det sånn at du trengte en dag fri. Man skal kunne ta seg en dag fri innimellom når man er student. Men hvis dette skjer for ofte, så ofte at det går utover studiene, at du blir usikker på om du vil bestå eller få levert inn, er stresset hele tida eller ikke får sove om natta, da er det på tide å se på de utsettelsene du gjør. Ta en dag fri innimellom, og når du tar deg fri, ha en plan for når du har tenkt å komme i gang igjen. Som nevnt, så kjennes det på kroppen når vi utsetter. Det føles ikke noe godt. Det kan være befriende der og da, men på lang sikt har det negative konsekvenser. Hvis det å utsette skjer ofte, så ender man gjerne i en negativ spiral av stress og dårlig samvittighet, noe som i neste omgang fører til tap av motivasjon og tro på en selv. I tillegg får man kanskje dårligere prestasjoner enn man kunne hatt, og man går gjennom studietiden med mer grubling og bekymring enn det som er nødvendig. Og når man har det sånn, så er sjansen for å utsette enda større. Man blir liksom litt handlingslammet. Og er det noe som passer dårlig når man skal klare å studere, så er det å bli handlingslammet. Man trenger tvert imot masse erfaring med å mestre, for jo mer vi får til, jo mer motivert blir vi til å fortsette med det vi driver med, til å prestere vårt beste og til å klare å stå løpet hele veien ut. Når man prokrastinerer mye, så får man færre erfaringer med det å mestre, og mindre erfaring med at oppgaver man gruer seg til, oppleves mindre krevende og tar mindre tid enn det man hadde sett for seg når man først er i gang. Du har sikkert opplevd at når du endelig fikk gjort oppgaven, så var det ikke så ille likevel. Det er ofte følelsen i forkant som er verst, ikke sant? Vi hører ofte studenter si at jeg er kjempegod på skippertak, og jeg jobber best under press. Og dette stemmer delvis. Du jobber jo nettopp i disse pressende periodene, og du er god når du jobber. Men det fører gjerne til en forestilling om at det bare er under press du kan jobbe godt. Kanskje du vil klare å bestå ved å jobbe i skippertak og få en grei karakter, men det er en risikosport ved universitetet. Et stort antall studier viser at når man prokrastinerer, så fører det oftest til dårligere resultater og mer stryk. Så sett opp mot forskningen er det lite positivt med skippertaksmetoden. Dessverre ser vi en sammenheng mellom kronisk utsettelse og forsinkelser i studieforløp og det å få tatt eksamen. I tillegg til å være ødeleggende for selvtilliten, kan det føre til avbrutte studier og forsinkelse ut i jobb, noe som i neste omgang kan gi andre negative konsekvenser. Undersøkelser viser at så mye som 40% av alle bachelorstudenter har forsinket studieprogresjon. Det er selvfølgelig mange grunner til dette, men prokrastinering er en av dem. Det å utsette det man har bestemt seg for å gjøre, det føles ikke noe godt. Så hvorfor i all verden ender vi opp med å prokrastinere, når det fører med seg så mange negative konsekvenser og setter i gang så mange vonde følelser? Hvorfor skjer det? Det er mange ting som spiller inn og påvirker hvorfor vi ender opp med å utsette ting vi har tenkt å gjøre. Dette er ting vi kan gjøre noe med og påvirke.
Men for å gjøre endringer er det nyttig å vite hva som skjer i det øyeblikk vi ombestemmer oss og endrer den opprinnelige planen. Det er viktig å se på hva som skjer i det øyeblikket rett før vi skal i gang med noe. Vi foretar oss noe impulsivt, noe som ikke var planlagt. Hvorfor gjør vi det? Jo, det som skjer er at det du har bestemt deg for å gjøre, enten det er å lese, skrive en oppgave, trene eller noe annet, vekker en form for ubehag eller uro. Dette ubehaget er jo ikke noe vi har lyst til å kjenne på. Tvert imot vil vi komme oss bort fra ubehag så fort som mulig. Så da blir vi impulsive og ombestemmer oss. For det er jo faktisk sånn at hvis vi skal gjøre noe vi synes er gøy, så prokrastinerer vi ikke. Du har altså en plan. Planen fører til et ubehag, og du foretar en impulsiv ombestemmelse for å komme bort fra dette ubehaget. Så hva er dette ubehaget? Det skal jeg si litt mer om nå, så det er lettere å kjenne igjen neste gang det skjer deg. Å lese pensum krever masse mentalt av deg. Det krever konsentrasjon, hukommelsen må være skjerpet, og du må ta fram kunnskap fra tidligere. Dette kan bli veldig krevende og føre til et ubehag som gjør at du velger å unngå det. Et annet ubehag som kan føre til utsettelse er kjedsomhet. At for eksempel pensum oppleves tørt. Når noe er kjedelig, så vekker det naturligvis ikke gode følelser i oss. Hvis pensum i tillegg er vanskelig, kan det true selvtilliten og troen på at vi skal få det til. Disse negative tankene og frykten for ikke lykkes kan skape et ubehag som fører til at vi utsetter. Ja, for når vi utsetter oppgaver vi skulle ha gjort, så dukker opp selvkritiske tanker som «Hva er det som er galt med meg? Hvorfor kommer ikke jeg i gang?» Man begynner typisk å sammenligne seg med andre rundt seg, og kanskje blir man sittende og bekymre seg over alt som kan gå galt, og så ender vi opp i den velkjente negative spiralen. Det er også vanlig at man bruker mye tid på å overtenke og mentalt planlegge hvordan man skal komme i gang med en oppgave, uten at man faktisk kommer i gang. Så i stedet for å skrive den søknaden, ta den telefonen eller begynne å lese, så blir det på planleggingsstadiet. I tillegg er det ofte sånn at når vi sliter med å komme i gang med oppgaver, har vi en tendens til å bli sittende og vente på en indre motivasjon, det vil si at vi har lyst til å gjøre det. Er vi i tillegg slitne, så kan vi bli sittende og vente i håp om at energien skal komme tilbake. Problemet med dette er at motivasjonen og energien gjerne ikke kommer av seg selv, og heller ikke er noe man kan bestille på kommando. Men lysten til å gjøre ting kommer gjerne når man er i gang med oppgavene. Man kan altså si at prokrastinering er en form for emosjonell selvregulering der man forsøker å ta bort ubehag. Du føler deg litt bedre der og da, men de langsiktige konsekvensene er stress og negative følelser. Så still deg spørsmålet: hva slags ubehag er det du rømmer fra? Man kan si at selvbedrag er selve hjertet i prokrastinering. Det som driver prokrastineringen. Selvbedrag betyr å lure seg selv, og vi er eksperter på det. Det betyr å vri litt om på virkeligheten når ting blir vanskelig. Det er ikke noe vi gjør med vilje, det er noe som skjer på et ubevisst plan. For eksempel vil vi kanskje ikke ta inn over oss at studiet faktisk er krevende, eller at vi ikke har fått forberedt oss så mye som vi burde. Og kanskje er du redd for at du ikke skal gjøre det bra nok. Kanskje det er derfor du sier til deg selv: jeg er ikke i form, jeg tror jeg må bare sove litt til. Prokrastinering er også en form for selvbeskyttelse. Får vi et dårlig resultat, så kan vi skylde på at vi ikke la inn nok innsats. På den måten kan vi ikke tilskrive et dårlig resultat at vi ikke er kompetente eller har evnene. Vi var bare for opptatt eller distrahert, eller vi hadde rett og slett ikke tid til å gjøre vårt beste. Dette truer selvbildet vårt mye mindre enn om vi la inn en skikkelig innsats og likevel får et dårlig resultat. Man kan for eksempel tenke at ok, jeg fikk en dårlig karakter eller jeg strøyk, men det er jo ikke så rart, for jeg hadde så mye annet å gjøre og jeg rakk jo ikke å lese noe mer. Men hvis man stadig utsetter fordi man er redd for å ikke gjøre det bra nok, så får man heller aldri bekreftet at man kan få det til. Hvorfor prokrastinerer vi? Det skal vi si litt mer om nå. Det vil si hvilke faktorer som gjør oss mer tilbøyelige til å prokrastinere. Prokrastinering kan nemlig påvirkes av mange forskjellige faktorer. Det kan være faktorer eller egenskaper i den enkelte av oss, det vi kan kalle indre faktorer, eller det kan være faktorer utenfor oss, det vi kan kalle ytre faktorer. De ytre faktorene handler om at det er noe ved situasjonen som gjør det lettere for oss å utsette, noe utenfor oss selv,
For eksempel strukturer rundt studiesituasjonen. Som vi har vært inne på tidligere, har studenter stor grad av frihet til å disponere tiden sin selv. Det å ha mye frihet i hverdagen stiller høye krav til selvdisiplin og struktur, ellers er det lett for at ting sklir ut. Fravær av ytre struktur og rammer, som krav om oppmøte og tett oppfølging fra lærere, kan for mange være en krevende overgang, særlig hvis man kommer rett fra videregående. På universitetet er det mye opp til deg selv å skape disse rammene. Lange tidsfrister, som det gjerne er mer av ved universitetet, kan gjøre det utfordrende å disponere tiden sin fornuftig. Man kan jo alltids gjøre det i morgen. Stort pensum er også en faktor som kan utløse ubehag og gjøre det lettere å utsette. Det kan være ganske overveldende å sitte og se på en stor bunke med bøker og lange pensumlister. Noen ganger kan det være vanskelig å la seg motivere hvis målet eller belønningen ligger langt frem i tid, som for eksempel det å skulle fullføre et 3-årig eller 5-årig studieforløp. Så er det dette med at vi er omgitt av så mange fristelser og distraksjoner. Sosiale medier og varsler fra forskjellige apper er ofte en stor kilde til distraksjon for mange studenter, og noe som det er lett å bli fanget i. Og noe som i neste omgang kan gjøre det vanskelig å holde fokus på oppgaven man har foran seg. Og så er det det faktum at vi mennesker blir påvirket av hverandre. Prokrastinering smitter. Hvis du har mange rundt deg som stadig utsetter, så er det lettere å utsette selv. Hvis for eksempel bare 15 av 30 stykker dukker opp på en forelesning, så har vi lett for å tenke at da er det ikke så farlig om jeg også dropper den. Passive arbeidsgrupper og kollokviegrupper, altså grupper der man i liten grad har konkretisert en plan for hva man skal gjøre og bruke tiden til, men i stedet ender opp med å snakke om alt mulig annet, er også ofte en kilde til utsettelse. Så var det disse indre faktorene da, som handler mer om egenskaper ved den enkelte av oss. Dere har kanskje sett studenter som jobber jevnt og trutt og lurt på hvordan de holder det hele i gang alltid. Hvordan er de egentlig skrudd sammen? Spør man folk om hvorfor de prokrastinerer, vil de fleste typisk svare at de har lav viljestyrke, er late eller uorganiserte. Men faktum er at vi mennesker er mer like enn forskjellige. Vi deler en rekke felles egenskaper og personlighetstrekk. Så når du ser denne studenten som sitter og jobber jevnt og trutt, så har denne personen de samme egenskapene som deg. Men det som gjør at du oppfatter studenten som mer effektiv, er at vi bruker egenskapene forskjellig. Når vi bruker en egenskap mer og oftere, så blir den mer dominerende. Det er akkurat som man skal trene opp en muskel. Jo mer den trenes, jo sterkere blir den. Det å være strukturert, utholdende eller impulsiv er egenskaper vi alle har mer eller mindre av, og som vi har muligheten til å trene opp og bli bedre på. Den gode nyheten er at prokrastinering ikke handler om manglende evner eller en svakhet ved personligheten. Med litt jobbing kan de fleste av oss klare å trene opp egenskaper som ikke kommer så naturlig for oss. Så om du er en impulsiv type som har en tendens til å handle raskt uten å tenke så mye på konsekvenser, så kan utsettelse være en utfordring for deg. For deg så er det viktig å kjenne igjen når du handler impulsivt, og lære deg gode strategier for å holde på rutiner og struktur i hverdagen. Så tenker du kanskje at nei, jeg er jo ikke spesielt impulsiv av meg jeg da, men jeg prokrastinerer jo likevel. Og det er jo sånn at de av oss som ikke er så impulsiv av natur, også prokrastinerer. Men da er det gjerne noe annet som kicker inn. Det er nemlig sånn at vi blir mer impulsive når vi skal gjøre noe som krever noe av oss. Situasjonen du rømmer fra skaper en uro. Hvis du i tillegg sliter med oppmerksomhet og blir lett distrahert, så er det utfordrende å holde fokus på det du skal gjøre, og særlig over tid. Men vi kan trene opp evnen til å ha fokus på det som er foran oss. Det gjør vi med å stoppe opp og tenke gjennom, når skjer prokrastineringen hos meg? Når blir jeg impulsiv eller distrahert? Så kan du bestemme deg for om du faktisk vil gjøre noe med det. Skal jeg ta den oppvasken, eller skal jeg fortsette med oppgaven? Vansker med å stå i ubehagelige følelser er også noe som kan være en utfordring for noen av oss. Vi mennesker har en tendens til å søke det som føles behagelig, så unngår vi det ubehagelige. Sånn er vi bare skrudd sammen. Det å stå overfor et vanskelig kapittel gir jo nødvendigvis ikke godfølelsen. Og livet, det er fullt av forpliktelser og ting som må gjøres som ikke er så morsomt. Men vi kan utfordre oss på å bli bedre på å stå i det ubehagelige. Lav selvtillit eller liten tro på at man klarer det, er også noe som påvirker i hvilken grad vi utsetter.
Hvis du ikke har tro på at du klarer det, så kommer det fort negative tanker, og man blir motløs og frustrert. Og dette gjør at det er lettere å gi opp hele prosjektet. Faktorer som søvn og energinivå er også med på å gjøre det lettere å utsette krevende oppgaver. Er man trøtt og lav på energi, så er det jo ikke så lett å mobilisere. Det å ha for høye krav til oss selv og sette for høye mål kan også være ødeleggende. Det kan føre til at vi ikke kommer i gang med en oppgave fordi det føles så overveldende å begynne. Av og til er det rett og slett for vanskelig å komme i gang fordi du mangler en plan. Hvis det stemmer at prokrastinering er noe man kan gjøre noe med, hvordan skal man da gå frem? Og hvordan kan man bryte uvanen med å prokrastinere? Før vi svarer på det, så kan det være nyttig å stille seg følgende spørsmål. Er jeg en som utsetter? Utsetter jeg for mye? På hvilken måte hadde jeg hatt det bedre med meg selv hvis jeg utsatte mindre? I hvilket øyeblikk er det jeg endrer den opprinnelige planen? Og til slutt, hvilket ubehag er det jeg rømmer fra? Svarene på disse spørsmålene kan hjelpe deg med å bli mer bevisst på hva prokrastinering handler om for deg. Og neste trinn er å bli bevisst på hva du gjør og hvorfor. Legg merke til hva du typisk gjør når du prokrastinerer. Sjekker du mail? Scroller på telefon? Ser på Netflix? Rydder du eller shopper? Det er først når du vet hva du pleier å gjøre at du kan stoppe deg selv og gå tilbake til det du hadde planlagt å gjøre. Prøv å legge merke til eventuelle negative tanker og hvor mye tid du bruker på å overtenke, gruble og bekymre deg. Prøv å kutte ned på tiden du bruker på dette. Tillat tankene å dukke opp, men la de være i fred og jobb videre med det du holder på med. Og til slutt, ikke sitt og vent på at lysten og motivasjonen til å gjøre noe kommer. Motivasjonen kommer gjerne når man har jobbet med en oppgave en stund. Man må bare bestemme seg for å gjøre det, selv om man ikke har lyst. Det finnes mange gode råd og tips til hvordan man får bukt med prokrastinering. Konkrete strategier som hjelper deg å utsette litt mindre. Vi vil presentere noen av disse nå. Få på plass rammer og gode rutiner fra start. Kom deg opp om morgenen, også på de dagene du ikke har forelesninger. Prøv å lage deg en struktur og planlegg hvor mye tid du skal sette av til skolearbeid, lesing, trening, jobb og andre fritidsaktiviteter. Planlegg dagen din. Del dagen opp i arbeidsøkter og pauser. Lag en struktur som passer deg. Jobb i tidsrommene du skal jobbe, og nyt pausen du har planlagt. Sørg for å få nok søvn. Det er lettere å utsette når vi får for lite søvn. Prøv å bli litt mer vanemenneske, og legg deg og stå opp til samme tid hver dag. Sørg for påfyll av energi. Det er lettere å utsette når man er sliten og lav på energi. Ta en pause og gjør noe annet. Ta en rask tur ut, få lys og frisk luft, eller ta deg en kopp kaffe. Gjør noe aktivt, hør på musikk, snakk med en venn. Det å ta en pause fra arbeidet kan hjelpe å klarne hodet og gi fornyet energi. Husk balanse mellom arbeid og hvile. Hvile er faktisk helt avgjørende for at det man har lest og lært skal overføres til langtidshukommelsen. Kom i gang. Å komme i gang med en oppgave gir en god følelse av mestring og motiverer for videre arbeid. En oppgave føles mye enklere når man først er i gang. Prøv å redusere tiden du bruker på å planlegge hvordan du skal komme i gang med en oppgave. Bare hopp i det. Ta den telefonen, skriv den søknaden eller oppgaven. Det kan hjelpe deg over motstanden, og plutselig er du i gang. Fjern distraksjoner. Skru av varsler på mobilen din, og øv deg på å legge bort mobilen i perioder av dagen. Prioriter hva som er viktig for deg, og bestem deg. Ha en plan. For å hanskes med lange tidsfrister er det lurt å lage seg gode planer. Det kan være dagsplaner eller ukesplaner. En plan hjelper å lage struktur i studiehverdagen. Og struktur forplikter og hjelper til å etablere gode studievaner. Og når noe har blitt en vane, så går det litt mer av seg selv, og så bruker vi mindre energi på det. Få en oversikt over pensum tidlig i semesteret. Det gir en følelse av kontroll. Del opp større oppgaver i mindre deler. Store oppgaver kan lett gjøre oss overveldet og skape motstand i oss. Å dele en oppgave opp i mindre deler gjør det mer overkommelig og håndterbart. Lag en liste over 3 enkle ting du skal gjøre akkurat nå. Så gjør du den enkleste først. Et annet eksempel er å bestemme seg for å jobbe i et kortere avgrenset tidsrom. Litt er alltid bedre enn ingenting.
Sett deg realistiske mål. Noen ganger har vi rett og slett for høye mål for hva vi skal klare å oppnå i løpet av en dag. Juster målene så de er mer realistiske for hva som er mulig å få til. Ha fokus på din læringskurve. Vær bevisst på hvem du sammenligner deg med. Ikke gjør det vanskelig for deg selv med å sammenligne deg med den beste i kullet eller den flinkeste i vennegjengen. Sett dine egne tidsfrister. For eksempel for når du skal være ferdig med kapittel 6, eller for når du skal ha skrevet ferdig den delen av oppgaven. Det gir en følelse av kontroll og forutsigbarhet, noe som i neste omgang kan forebygge stress. Tren opp din egen utholdenhet og oppmerksomhet når du leser. Se på dette som en del av det å studere. Utvid lesesalstoleransen din. Tål stillheten som kommer når du skal jobbe. I stillheten kan du kanskje kjenne en uro. Bare la denne uroen være der. Registrer den, anerkjenn den, og prøv å ikke rømme fra den. Det som skjer når vi anerkjenner en negativ følelse og lar den være i fred, er at den forsvinner. Prøv ingenting annet-metoden. Dette er en øvelse i selvdisiplin. Sett av et definert tidsrom hvor du kun kan gjøre det du har bestemt deg for å gjøre. Du kan starte med 10-15 minutter i første omgang, og så kan du heller utvide intervallene. Noen liker å bruke en timer som teller ned tiden, men det finnes også mange gode apper på dette. Varier innlæringsmetodene dine. Diskuter med noen andre. Tenk på det du har lært mens du går tur. Repeter det høyt til deg selv. Fortell det til noen andre. Test deg selv med spørsmål. Løs oppgaver. Lytt til en podcast eller se en video om temaet. Finn de metodene som passer best for deg. Delta på undervisning og jobb sammen med andre. Gå på forelesning, også de som er kjedelige og tunge. Det vil gi deg en god følelse at du har gjort noe den dagen. Delta i kollokviegrupper. Fordel oppgaver, sett mål og delmål, og bli enige om når dere skal bli ferdig. Er du usikker på deg selv faglig? Be om en tilbakemelding eller veiledning fra faglærer, veileder eller en medstudent. Gi deg selv små belønninger underveis. Det kan hjelpe deg å holde motivasjonen oppe. Utsetter du fordi du har mange jern i ilden, og fordi du elsker å holde på med andre ting som også er spennende? Sett av tid til både det du liker å gjøre, men også det du må gjøre. Prioriter å gjøre det du har bestemt deg for, og gjør det viktigste først. Still realistiske forventninger til deg selv, og vær fornøyd med egen innsats. Det å aldri være fornøyd med eget arbeid er en vanlig årsak til prokrastinering. Så spør deg selv hva som er realistisk for deg akkurat nå, og senk forventningene hvis de er for strenge. Tør å prøve og feile. Hvis du får tanker der du tviler på deg selv, dette pensum er for vanskelig, eller jeg får ikke til den oppgaven, prøv å møte deg selv med vennlighet og oppgaven med nysgjerrighet. Det å bare hoppe i det uten å være for selvkritisk eller streng med deg selv, kan gi mestringsopplevelser som er bra for selvtilliten. Det er bare gjennom å prøve og feile vi faktisk kan lære hva vi kan få til. Aksepter de vanskelige følelsene. Det å lære seg nye fag kan være en krevende prosess. Man kan kjenne på frustrasjon, håpløshet og utilstrekkelighet. Men ikke flykt fra følelsene. Godta at det kan være vanskelig. Lær deg å stå i ubehaget.